President. Den lenge etterlengta landbruksmeldinga er nå klar for debatt her i Stortinget. Stadige utsettinger på grunn av krangel i regjeringa har gjort at en hel næring har blitt sett på vent og ikke fått viktige styringssignal som denne meldinga skulle gi. En skulle både håpe og tro at regjeringspartiene hadde krangla fra seg før de la fram meldinga, og at regjeringa kunne snakke med ei tunge om framtida for norsk landbruksnæring. Nå er det i staden full fyr i rosenes leir, med åpenlys krangel mellom Arbeiderpartiet og Senterpartiet og internt i Senterpartiet. Kraftig dobbeltkommunikasjon og ikke minst forsøk på å få fokus vekk fra egne problemer. Komitéleder Aasland og andre rød-grønne politikere sine forsøk på å baksnakke Høyre sin alternativ landbruksmelding og skremselspropaganda om at Høyre sin landbrukspolitikk vil ødelegge distriktslandbruket, syner også at regjeringspartiet er fullstendig på defensiven i denne saka. Høyre har i motsetning til alle de andre partiene på Stortinget laget sin egen alternative landbruksmelding, som på en god måte synliggjør hva slags landbrukspolitikk Høyre ønsker å føre i framtida. Høyre har gjort dette i konstruktiv dialog med landbruksorganisasjonene og i nær kontakt med våre lokalpolitikere. Resultatet har blitt en alternativ landbruksmelding som peker ut en ny kurs, der målet er økt og mer effektiv produksjon, som kan gi bedre lønnsomhet for den aktive bonde og øke konkurransekraft for næringa. Høyre sin landbrukspolitikk vil legge til rette for en gradvis og ansvarlig endring av rammevilkårene for landbruksnæringa, som tar hensyn til langsiktig planlegging, både for bonden og for matvareindustrien. I Høyre sin alternative landbruksmelding blir det også slått fast at Høyre ønsker at staten skal holde fram med økonomisk tilskudd til landbruksnæringa, men at tilskuddene skal være mer målrettet og mindre byråkratiske. For Høyre er det også viktig å føre en generell skatte- og avgiftspolitikk som styrker bonden som næringsdrivende. Der er det nye investeringsfondet som Høyre vil innføre, et godt døme på det. I Høyres alternative landbruksmelding blir det også slått fast at importvernet er en bærebjelke i norsk landbrukspolitikk, og at det må være en markedsregulator i landbruket, men at en ønsker en grundig gjennomgang av dagens ordninger. For Høyre er det også viktig å fjerne unødige reguleringer og styrke den private eiendomsretten for bonden. Det vil være svært viktig for å skape ny optimisme og pågangsmot i landbruket. Jeg er stolt over at Høyre har jobbet så grundig med landbrukspolitikken gjennom mange år, og at vi kan presentere vår egen alternative landbruksmelding. Som tidligere ordfører i en liten landbrukskommune i Sogn og Fjordane er jeg også trygg på at Høyre sin landbrukspolitikk vil være godt tilpasset landbruksnæringa i alle delene av landet.